Det er stille på heimen, og lyset er sløkte. De gamle er sende til sengs. De har dyr medisin og en pleier på vakt. Og da har de vel alt det som trengs. Men du kan høre det luska i busker og kratt. Det er noen som er ute og går. Det er Anna von Carlsen i kåpe og hatt, og hun er langt over 80 år. For Anna har alltid gjort nett så hun vil, og hun fnyser av deg som vet best. Så hun snikoser seg ut med ei flaske med gin. Nå vil Anna von Carlsen på fest. Det hender seg det at herr Olsen er vaken, og Olsen vil støtt spille kort. Men i kveld lyt han ta på seg jakke og slips, for i kveld skal herr Olsen bort. De preia en drosje og reiser til byen, og går inn på den nærmeste kro. Og Anna von Carlsen nest inn av gryn, så handla for begge to. For Anna von Carlsen har alltid vært nødt til å ordne med livet sitt selv. Som et gin på ei lerke og hatten på snei, byr Anna von Carlsen på øl. Herr Olsen blir brisen og småler mot Anna og spør om hun vil. Men så sier tja, men først litt og tenker seg grundig om. Olsen får tårer i øynene av svaret, og litt for han sliter mest der. Men det er mange av deg som har spurt om det samme, for Anna er svært populær. Det er Jensen og Larsen og Hansen og flere du trenger faktisk over ei hand. For det er ikke første gang Anna von Carlsen er ute på fest med en mann. Hun har rømt med et sirkus til Danmark en gang, men i Kjøben så hoppa hun av. Hun har jobba så dansar og kokke ibland, og har segla på fjerne hav. Med vekslande hell fikk hun prøvd seg som nonne en gang i et kloster i Bonn. Så var hun gift med en greve som omkom i krig. Det er derfor hun bruker fond. Men Anna von Carlsen vil sjelden fortelle om menn eller tida som var. Hun skal leve i nuet og glemme i går. Det er Anna von Carlsen sitt svar. Over middels med drikke, og Anna, hun ramla om kull. Hun tålte ikke falle, og Anna gikk bort. Men hun for både lykkelig og full. Du skal ikke gråte for Anna von Carlsen, for hun var det egentlig greit. Et år eller to slekk på tampen av livet, det kommer.